Torsdag, klokka er 3:30. Kom hjem fra skolen i stad. Tenkte jeg skulle ta meg en økt på banen nå. En times tid cirka, det var planen. Tenkte også jeg skulle kjøre meg litt hardt. Altså jeg skulle bli ganske sliten. Men det er bikkje kaldt i lufta. Så vet jeg ikke hvor mye fingrene og føttene mine orker. Men bare følg med. Da setter vi i gang med varme opp. Varme alltid opp med litt jogging og forskjellige øvelser med ball og sånn. Så, ja. Yeah, wow. Where we at now? I don't really got no time to play around. Wow, making beats up in my playground. Since I was a kid, I knew I always had to make sound. Wow. Yeah, 2K19. Swear to God, I'm taking over 19. Ayy, back, back, back. Hit a quarter million. Wanna see a pretty chilly? I've been trying to find me really. Da øvelsen satt opp, får ikke med hele øvelsen. Men kommer til å bytte linken etter hvert klapp, så bare kjør. Halvsiken. Ja. Når jeg skal ut og springe, så er været sånn som det der. Men jeg må lønnsomt ut og springe, ta egen trening av, så det er det jeg skal gjøre. Da står jeg faktisk lettet opp, så det var jo nice det. A few moments later. Kommer frem til der jeg skal springe intervaller. Til 40-20 ganske rolig intervaller. E6 er rett bak her, så det... Ja, det kan hende at det bråker vi. Så jeg bare setter gang med intervallene der, og så skal jeg tøye og kjøre noen sånne kjerne etterpå. Så vi kan bare sette gang. Jeg tok av handskene. Da var jeg ferdig med intervallene. Og så... Nå blir det litt skadeforebyggende og kjernetrening for kjernemuskulaturen. Ja. Ja. Kameraet lader seg ut. Det er sånn typisk klisjé, alt blø. Men uansett. Jeg har rundt meg mat nå, mat til trening. Skal bare spise det, så egentlig det er min lørdag. Forresten, jeg vet ikke om dere vil legge merke til det, men det snør ut nå, så jeg var ganske heldig når jeg gikk ut med det fine været.
A few moments later. Det et dart, by the way. Ja, litt bedre utgave enn vi hadde forrige vlogg. Tidur. Takk for at du så på videoen her. Ha det, snakkes. Jeg går ikke, hør det. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up.